Stavanger, the most beautiful city in the world. Om du bor i Stavanger, må du glede deg til tirsdag. Ja, hvis du har brukt opp hele ferien, så kanskje du skulle ta deg betalt fri den dagen. Ta i hvert fall fri på tirsdag. Det er den dagen der er sommer i Stavanger. Ikke en varme sommer, men i hvert fall en dag der ikke skal regne. Sier værmeldingen nå, men det kan jo forandre seg det tirsdag. Ingen værgarantier i Vestlandets hovedstad. Det er riktig trist å se. I Spania der har det i hvert fall blitt mer enn varmt nok. Vi kunne godt sendt 15 grader til Stavanger nå i dag. Hadde ikke gjort oss noen ting, altså. Jeg har en riktig god søndag hvis du kan. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er et skap. Og det er et skap. Det er et skap, folk. Det begynner å stige her oppe. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut på Østlovvæsen til! Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.